realisering. Altså det tar. Og da får vi lower bound my av n, upper bound my av n. En også husker hva my bar var. Det blir da dette her. Da får vi y bar med liten s. Ser dere det? Da får vi her nå små bokstaver. Og så setter vi inn da på dette her. Her nå, da får vi 0,8967 minus. Og så ser vi at den der, ser vi, det kvartilen. Vi skal finne den snart sammen ved tabelloppslag. Han bare 1,95 i vårt tilfelle, men vi skal vise hvordan vi finner den etterpå. Så bare ta det for god fisk, så skal vi gjøre det helt til slutt. Så en kvartilen av en tabell. Den 1,96. Delt på kvadratrota. Hva var Nilsen for dere, hvis du husker det? Tall. 100. Ja. Det var 100 pasienter. Gange og standardavviket. Det tror jeg ikke var mange som husker da. Så det bare skriver jeg opp her nå, for det du ser da, la meg vise hvordan vi fant det. Standardavviket. Det gjorde vi tidligere, og da må vi bla. Her nå. Skal vi se da. Det må vi bare finne ut. Vi var om kapittel 5, det var det som var greia. Der var x-en, og da var y-en etterpå. Der. Sy, det var 0,0413. Så er det 0,0413, og så tar vi upper bound. Da har vi en karen der. Da får vi 0,8967 var det vel. Så går vi tilbake igjen. Da får vi det. Og så er det minus. Men nå blir den upper bounden, den der grensa, den blir negativ, og jeg skal vise og jeg kan forklare dere hvorfor den blir det ganske snart. Så den der skal vi også ta tabelloppslag, og jeg skal vise dere hvorfor den blir, forklare hvorfor den blir negativ etterpå. Minus 1,96. Ser du, den ene var pluss, og den andre var minus. Og så deler vi på kvadratrot av 100, og så ganger vi på 0,0413. Og så setter vi inn det og får 0,8886 og så 0,9048. Da setter jeg to strek der og to strek der. Og så tar jeg og kladder her og skriver at my hatt av y1, y2, dette her er samme som y bar og samme som 0,0867. Da har jeg lyst at en av dere skal rekke opp hånda og fortelle meg hva det tallet her betyr. Sett i lyset av det tallet der. Hva betyr 95% konfidensintervall? Når realiseringen, små bokstaver, av forventningen til y er 0,8967, hva betyr da intervallet der? Er det noen som har lyst til å rekke opp hånda? Vær så god. At det er 95% nemlig. Og det er så bra det en sa der, at jeg tenkte å gjenta det så alle hører det, også dere på videoen. Dette intervallet her betyr at den sanne verdien for forventninga, og det er ikke sikkert at den der er ikke en sanne, men den sanne verdien for mye ligger innenfor intervallet der, med 95% sannsynlighet. Det er 95% sannsynlighet at den sanne myen ligger innenfor der. Og det er det han Boringe mente med den figuren her, og det er derfor vi nå ser liksom den abstrakte tilnærmingen som Boringe hadde, og som vi hadde i begynnelsen. Dette er det første. La oss si da, bare helt hypotetisk, at den sanne myen vår, altså tettene her nå, den kaller vi bare for my. For det er bare en mulig da. La oss si at den sanne her er 0,0
0,90... Ja, det var fort glemt det. Sånn. La oss si at den sanne verdien for mye her nå er 0,8893. La oss si at det er den sanne verdien. Da ser vi at det her er da lower bound, som er lik 0,886 var det. Og det her er upper bound, n av my, som er 0,9048. At den sanne verdien ligger innenfor intervallet der, er 95% sannsynlighet for. Så, hvordan fant vi denne kvartilen her? Hvordan fant vi at den karen der, og hvordan fant vi at den karen der, var lik 1,96? La oss bare vise dere hvordan vi gjorde det. Så, stopp. Oi, sånn. Oi, da. Da dobba jeg litt ut. Skal vi se. Så, la oss gjøre det. Da slår vi opp. Er dere som husker sidetallet på hvor fordelingen stod hen? Tabelloppslaget. Der var det. Der var tabellen. Dette er normale fordeling. Hva er det vi skal lete etter her da? Hva slags intervall? Hva var det vi ville? 1 min er en alfa. Hva er svaret? Svaret er 0,95. Vi skal ha 95% sannsynlighet for at vi ligger innenfor. Så vi vet at svaret er 95 vi. Ok. Ok. Skal vi se om vi finner 95, oi sant, skal vi se om vi finner 95 her da? Nei. 95, hvor er det igjen da? 95. Der, 94, 94, 94, der. Altså, jeg vil på, skal vi se. Her er det faktisk, det der. Du ser, det er midten mellom så to karene der, er du enig? At det er 95,05 der nå, så det er der nå. Så det betyr at det er 1,6. Nei, skal vi se. Nå er de som roter. Det er de som tar feil. Ser dere at det er de som tar feil? For vi skal jo ikke ha den. Vi skal ha 1 minus alfa halve. Så dere at de gjorde feil? Hva det betyr da? Vi skal finne setten av 1 minus 0,05 halve, som er lik sett av 0,975. Ser du det? 0,975 vi skal ha, for halvparten er jo på begge sider. Da tabber jeg meg skikkelig ut. Det var god tabbe, altså. 0,975, hvor er det igjen da? 0,975, er det noe som ser det? 0,97, 97,4, der er det. Se her, folkens. Sånn, sånn. 0,975, det er denne karen der. Og hva er kvartilen da? 1,9, og så 6. Så det betyr at sett av 0,975, den er lik 1,96. Det fant vi der. Og hvis vi nå går tilbake igjen til figuren vår, så ser vi at, der ser du, kvartilen vår her nå er, oi sånn, kvartilen vår her, vi har alfa lik 0,05, og det betyr at 1 minus alfa halve blir det der, som i denne, det betyr at her er det 1,96, og da blir jo dette negativt, ser dere det, det blir minus 1,96, fordi at du er på den negative siden. Så det er grunnen til at den karen her, den er minus 1,96. Og da får vi minus og minus. Det er pluss. Derfor så ser vi at minus og minus er pluss. Derfor så blir det her et upper bound, et større intervall, som er på 90-tallet.
mens det her fortsatte på 90-tallet, 80-tallet. Så du ser at det ene, så blir det minus og minus til pluss, så tar vi gjennomsnittet pluss et eller annet, mens her tar vi gjennomsnittet minus et eller annet. Helt til slutt, vi trenger altså løsninger fra øving 4, så den ligger ute. Løsninger fra 5, mener jeg. Den ligger ute, slik at hvis vi bruker de tallene som vi har her nå, her ser dere, de tallene her trenger vi når vi skal gjøre øving 6. Så løsningsforslaget T5 ligger ute, for at vi trenger seg karene her nå, akkurat på akkurat samme måte som vi gjorde i øvingen nå, så trenger vi disse her. Vi trenger jo den der, og så trenger vi den der, og så trenger vi den der. Når vi skal løse oppgaven, og jeg blir her sammen med dere etterpå, jeg skal bare ha litt av matpause, og jeg håper at så mange som mulig blir her nå, for at vi skal gjøre oppgave 1A og 1B enkel, mens oppgave 1C litt vanskeligere, og det var egentlig akkurat det samme, oppgave 1C, som vi gjorde her, og vi skal gjøre det sammen etterpå. Vi snakkes om et kvarters tid.